Bor du her alene? Ja. Hæ? Altså, har du alt dette her helt for deg selv? Ja. Men er ikke det ensomt? Altså, jeg kunne jo aldri bodd i et så svært hus helt alene. Jeg er en smule klaustrofobisk, så jeg liker å ha plassen rundt meg. Pluss, jeg har hund. Åh, så koselig! Hva slags? Det er litt vanskelig å forklare. Vanskelig å forklare? Er det en blandingsras, liksom? Som sagt, så er det litt vanskelig å forklare. Jeg skjønner ikke helt hva du mener, men det går bra. Vi skal få møte han en gang hvis du har lyst til det, da.